Hei, mitt navn Tore Johannessen, og jeg helt nord i Thailand. Og jeg har vært med på å starte opp et arbeid som jeg har kalt for Good News for the Sham. Og det vi ønsker å gjøre, det å fortelle gode nyheter til et folkeslag som heter Sham-folket. Og de bor i Myanmar stort sett, ganske mange av dem bor i Myanmar. Men de flykter også over til Thailand. De kommer over til Thailand, og de kommer over for å finne jobb, for å finne levebrød. Og ofte så sender de penger tilbake til sitt eget hjemland. Men i Thailand så har de også mange problemer med papirer, mange kommer ulovlig over, og de møter på mange utfordringer og mange problemer. Og mange av dem også har opplevd et knust liv og et vanskelig liv. Og så det er noe som er visjonen vår i dette arbeidet, er å gjenopprette de som har et knust hjerte. Og Sham-folket er en del av dem. De har opplevd ganske mye. Og vi kommer med de gode nyhetene. Vi ønsker å fortelle de gode nyhetene at det er en person som ønsker å gjenopprette. En person som ønsker å gjenopprette deres liv. Så det er noe som vi står i, og vi drar ut på rismarkene og ut på appelsingårder som jeg er i akkurat nå. Jeg er på en appelsingård, og helt nord i Thailand som sagt, og vi er faktisk her sånn, så har vi litt arbeid, og vi når ut til Sham-folk her sånn og forteller de gode nyhetene. Og vi underviser litt Sham og litt thai og litt engelsk og så videre også for å hjelpe barna. Vi har litt barnearbeid, ungdomsarbeid og husmenigheter, og vi når ut til forskjellige appelsingårder og rismarker og forteller om de gode nyhetene og oppmuntrer mennesker og finner spesielt de som har det vanskelig. Det vanskeligste av det vanskeligste egentlig, vi prøver å finne det. Så hvis du ønsker å være med oss i dette her sånn, så finner du informasjon på nettet på sham.btv.net blant annet, så du kan finne litt informasjon der.